Her kommer en test for hvis du har stiv nakke. Så hvis du får sjekke hva muskel som du er stram i, så kan du gjøre den testen her. Haken din vrir du til siden. Kjenn om det er stram på siden. Vri til andre siden. Tilt hodet bakover. Er det stramt her? Tilt hodet fremover. Er det stramt baki her? Stram. Så hvis du vrir til siden, så er det en muskel her på siden. Da ønsker du å tverre på den. Jobbe den opp på den måten her. Der ja. Nei. Og så kan du også knipe på den. Og vri, knipe, knipe, og vri, trykke inn, og vri. Og hvis det er på fremsiden, eller baksiden, så må vi kanskje frem med en lacrosseball, golfball, bak på skulderbladet, opp på denne vegg, og gnikke bakpå her, for å øke gjennomstrømningen til nakken din. Det var dagens tips. Mitt navn er Rune Aabø. Jeg prøver å lære deg å bli smertefri. Takk.